Nå skal vi se på hvordan du kan bruke Android-mobilen din som en trådløs router for å komme på nett med andre enheter, som for eksempel PC eller nettbrett. Mobilen jeg viser dette på er en Samsung Galaxy S5. Trekk ned menyen fra toppen av skjermen. Klikk på innstillinger. Scroll ned til nettverkstilkoblinger, og velg internettdeling. Velg så mobil trådløs zone. Klikk på den lille knappen øverst på skjermen. Nettverket vil nå dukke opp med navnet Android AP på nettbrettet eller PC-en din. Skriv inn passordet du finner her for å logge på. Du har nå satt opp et trådløst nettverk med mobilen din og kan surfe på dette nettet fra andre enheter. Vær oppmerksom på at du bruker datatrafikk fra telefonabonnementet ditt, og at ekstra kostnader kan påløpe. Flere tips og triks finner du på Telenors YouTube-kanal.